Hjertelig velkommen til Fredrikstad stadion, hvor hjemmelaget som altså tok 3 poeng I Ålesund I serieåpning, tar imot et vikinglag som kommer for Vålerenga, og Torole, en veldig interessant kamp. Veldig interessant kamp. Her har Fredrikstad muligheten til å få en kanonstart på sin sesong, samtidig som Viking helt nødt til å få med seg noe herfra, for ikke å få en tilsvarende dårlig start på sin sesong. Nå dreier det seg om 3 tippeliga-poeng. Joakim Thomassen som høyest I den første luftduellen. Musi utfordrer, trekker seg innover I 16-meteren, trekker seg ned mot dørlinja, får det kontroll på ballen, gjør det, skyter Jarstein Redder, og så det avblåst I andre fasen her, men det frekt av Tariq Elionossi, og der ser vi litt av hva han god for. Ja, der ser vi litt av repertoaret til Elionossi. Ramberg, på banen fri til Borges igjen, til Tariq Elionossi, mye frem og tilbake til Ramberg, herlig vending, og godt skudd, og en fantastisk flott redning av Rune Almenning I Arstein. Ikke kjent for å score mye mål, han sier Ramberg, men der var en ære, men fint. Ja, det var det flipperspillet der inne en periode, men han ramler nå til slutt ned hos han sier Ramberg. Daniel Jensen opp på Nevland. Fint ut på kanten, og så fyller Viking på med for spiller inn I 16-meteren. Ramberg blokkerer som ballen ut til Sokolovski. Det kjempemulighet for Viking. Nå ble det virkelig hett foran Lasse Stavar, og fint spill på kanten. Ja, det var fine kombinasjoner der ute. Så Ramberg god I første fasen, men det Birke Bjarnason som får den største sjansen. På Viking, Erik Nevland, målet på forbi han, Bjarnason til Nevland, og han forsøker å fikk seg inn, kommer skuddet, så går via Fredrikstad-spiller, og så redder Lassestad, og så holder Viking den ballen I spill, ja, den var ute før Bjarnason plukket opp den. Bertelsen som løper I duell med Mats Hansen. Mats Hansen vinner den til Rayo Piroja som slår tidlig. Og der Tariq alene! Og hedder den som Jarstein redder! Og det en kanonretning av Rune Jarstein. Der får Tariq Elionossi lov å stå og sikte inn den der lenge, lenge. Forsøker han å finne Celso Borges, går over Borges og plukker Tariq opp. Han ser I Granberg. Ramberg får ikke skutt, men spiller en fin ball til Joakim Thomassen. Kommer innlegget, Borges til Tariq, og så det rett på Jarstein. Igjen så det litt sånn telepatiske evner mellom costaricaneren og Elionossi. Det, og det dette her vi har sett etter. Skogseid. Så det flotte vending av Berisha, og så Lasse Stahl våkent nede. Der får mye rom der, Berisha vender flott. Fin vending av unggutten, og han får også til et bra skudd med venstrefoten, men Lasse Stav ligger der og venter på den. Her Piroja. Vi ser den tilbake igjen til Piroja. Sokolovski med kjempetreff! Kjempetreff av Sokolovski! Og ballen fyker inn I mettbasken og bak Lasse Stav får en treff! Og hvor I all verden kom det skuddet derifra da, Thomas Sokolovski. Ut av ingenting. Men vi kjenner trøkk I foten til Sokolovski. Det har vi sett eksempler på tidligere. Men det begynner å bli ganske lenge siden. Men her treffer han altså fantastisk. Sekundene tikker av gårde, og Viking har greid å vinne på Fredrikstad stadion, det tør jeg påstå. Her kan man få en ny mulighet. Og faktisk bare kipper ballen over. Oi, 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 hvilken mulighet han fikk der Ali. Og der sier Hagen at det slutt, og Hareide kan strekke armene jublende I været. Målet kom på en tilfeldighet, men for et mål! Ja, for et mål, og jeg vil si oppsummer at det I to situasjoner. Ja, Jarstein matchvinner, som du sier, med en fantastisk redning. Hadde Fredrikstad hadde tatt ledelsen der, så hadde dette sett helt annerledes ut, tipper jeg. Men Thomas Sokolovski skudd fra noen 20 meter, skrått, på vei opp I krysset, med voldsom fart, kanskje det vi kommer til å huske aller, aller best fra denne kampen.